To gamle rutebileiere, Hans M. Andersen Wang og Bjarne Nilsen med skyggelue foran Fønland Husebussen. Fra 1911 til 1958 hadde rutebilen på Nøtterøy en felles holdeplass på tomten til Kjøpmann Bru i Storgaten i Tønsberg, der biblioteket nå ligger. Selskapet Øybuss ble etablert i 1941. I 1939 ble bussrutene til og fra Nøtterøy trafikert av flere personlige selskaper. Rutetrafikken til Hella via Borgheim ble drevet av Halvdan Hermansen. Håkon Johansen var sjåfør. Andre kjente sjåfører, Carl Hermansen, Alf Brevik og Eivind Johansen. Busselskapene både samarbeidet og konkurrerte og fraktet i 1939 nær 1,1 millioner passasjerer på Nøtterøy og Tjøme. Her rutebileier Nils Olsen. Billettprisen lå på ca. 6 øre per kilometer. Det var ellers mye trafikk med bussene til øyene. Privatbilen var stadig en sjeldenhet. Billettør Walter Johansen er klar til å løse billett. Marinius Hansen, kalt Snille Hansen, var født i 1875 og drev siden 1923 Åresund-ruta. Odd Evensen i lagerfrakk stablet torvstrø på en av de 7 godsbilene. Hans Henriksen fra Hjemseng var leder for godsekspedisjonen. John Smith og Birger Madsen fra Teie, som senere ble inspektør i Øybuss, var 2 sentrale personer på Tenvik-ruta. Kanalbrua var en dreiebrukonstruksjon fra 1896. Den ble dreid av 2 mann med håndkraft og erstattet av nåværende kanalbru i 1957. Midt i kanalen lå i 1939 en liten øy som på folkemunne ble kalt Little Island. Passasjerbåter gikk i 1939 på begge sider av Nøtterøy. Båten som passerer den åpne brua er Husvik 1 på sin ferd til Valle og Hvasser. Trafikken i 1939 er preget av sykler, men Tønsberg-distriktet hadde også ca. 3000 biler.